I puss? Did I puss? What I will puss, huh? What I will puss, huh? Slut! Kutt ut, ikke slåss! Tussebukk! Må du gi deg? Ikke bli så gira! Hva det lukter da? Lukter det pus? Lukter det pus? Ja, lukter pus her. Ja. Skal jeg lukte sakkopus? Nei, vi heter fjædle, tullebok. Hva da? Fikk du juling? Hva er dere for kylling? Ja, Max. Ja. Ja, må du tåle med deg. Må du tåle med deg, sant? Være flinke. I stilk, sak. Ødelegg alt, du sak. Max! Kiko! Skal du ha? Er det pus? Er det pus, Tico? Har det vært pus her?
Max. Skinke. Skinke gutta. Är det pus? Ser du då? Ja, Max. Ja, Max. In där. Kör där. Ja. Checka då. Ja, pus. Sack. Ja, pus. Pus. Ser du då? Ja, Max. Ja, Max. In där. Kör där. Ja. Checka då.